Ta. Jep, da er vi i gang. Å, herregud! Dette er lenge siden, altså. Dette er jævla lenge siden. Jeg må huske hvordan jeg spiller. Jeg endrer slå-knappen, i hvert fall. Ok. Oh, crap. Oh. Ja, da! Oi, sånn! Jeg kastet granatet! Whoops! Faen, er det du... Åh! Jeg visste ikke at det var granat. Jeg bare... Faen. Look. Fem. Du, hører du, holdt jeg på å si, kontrollen min, eller? Nei. Ja, det er bra, for jeg hører bare jævlig klikking på den kontrollen min, egentlig. Jeg presser RB eller noe sånt, da lager jeg en jævlig lyd. Åja. Men hvis ikke du hører det, da er det jo greit. Det hører jeg ikke. Oi, hva faen. Åh, jeg stemmer, vi kan bygge den vindmølle-greia, det vet du. Ja, stemmer, vi må finne de delene. Jeg har finnet to, nei. Faen. Der er den der Quick Revive i hvert fall. You need a source. Åh! Faen, er man bak meg plutselig. Hvor de huleste er de, flere av de partene? Jeg har finnet to allerede og puttet de opp. Ja. Her, den telefonen. Der! Oh, nice. Turbine. Wow! What the fuck? Kan ikke den åpne opp den døra her, da? Ah! Oh, ok! Jeg husker, wow. Jeg husker litt! Oi, helvete! Ah, de slår på den! Den var faen meg på andre runde, da. Wow! Ja, ja. Nei, jeg tror ikke jeg hadde kjøpt den. Ok, det var litt flaut. Neida. Kom inn her nå. Pass ut for flammene. Kommer du? Kom inn her. Du brenner. Kom inn hvor da? Og der, ja. Kom her, kom inn her. What the fuck? Her har jeg aldri vært før. Hva er det for noe? Åh, take part. Se da! Jeg må bare prøve å putte den ned selv. Der. Nei, nå fjerner jeg nå. Hvordan er det jeg setter den ned? Der ja! Nei, jeg vet ikke hvordan den er! Jeg satt den ned. Åh, crap. Åh, jævlig. De er ute etter den da. De ødela den. Får du noe drittsekker? Ah, faen! De sprenger, for faen! Faen! Boomstick. Hallo? Der vet du. Headshot. Nei, stopp! Skal vi ta bussen? Ta bussen, skal jeg på skolen! Kom der! La oss gå! Oh, damn, det er ikke topp. Du må lukke døra. Nei, du går ikke på vår skole, gå vekk! Ja, den... Det var kleit at jeg har dødd noen år, liksom. Oi, der var det lava. Hva faen? Hvor er det vi skal? Det vil du ikke vite. I helvete, jeg hører de her bak oss. Tror jeg kan åpne døra mens bussen går. Vent da, det står noe annet her også. Yeah. Jeg har en part, jeg vet ikke hva det er for noe, om det er et bord eller... Jeg har ikke peiling egentlig. Vent da, der sto det igjen, take part. Kommer opp et eller annet sted, vet du. Åh, det er en pistol! B23R. Oi, oi, oi! Wow, wow, wow! Helvete! Det er jæklig kult da, å legge i seg spill zombie, egentlig. Ja. Hvor skal vi? Si det! Jeg spurte på om Arne ville være med, men han skulle se senere. Ah, okay. Nei, det står der, ja. Nei, add part. Jeg kan adde parten i bussen. Jeg kan putte på det bordet her, men det gidder vi jo ikke. Hvis bussen plutselig forsvinner, liksom. Vent da, her kan vi gå. Ja, faen. Pass oss for lavaen. Nei! Der er mysteryboksen.
Og fader, jeg har ikke nok. Jeg brukte penger på døra da, så hvis du vil ta den, så... Det er jo mye poeng du har allerede! Jeg må bare prøve å leve. Oh, crap, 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 crap. Åh, det kommer den bak deg! Jeg heter! He wants that ass! Oi, oi, oi! Pass på! Åh! Okay, now you're just making me hungry! Shit, shit, yes! Crap! Woo! Jeg fikk det beste våpenet! Åh, faen, det er umulig! Jeg bytta det ut med den der jævla greia også, vet du. Bitch! Ok, la meg prøve da. Oh, ja. Oi, faen, sorry. Jeg har bare den her, skjønner du? Ja, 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 sånn. Vent, det er støvsugeren i det spillet. Jeg vet ikke. Det har trott. Åh, ja. Ok. Sniperen er i hvert fall. Så kult. Fucking sniper. Du fikk en maskingevær i hvert fall, da. Jeg fikk to, ja. Boom, sniper kill. Det er en bak der, liksom. Åh, ja. Bare ta en gang til. Med bussen. Kom igjen, break up! Åh, nice, apemobber. Det kommer til å hjelpe, ass. Nei, åh, faen i helvete! Beskytt meg. Kastet granat igjen uten med vilje. Dammit. Ok, kan jeg no-scope med den der, tror jeg? How do I quickscope? Ok, det funket dårlig. Shit, shit, jeg tror ikke jeg skal tulle med det nå. Pass bak der, pass bak der! Holy shit! Oi, oi, oi! Shit, crap! Fuck det, ass. Jævla zombier. Åh, mamma mia! Greit i skria! Åh! Kom igjen da, jeg må seriøst ta noe bedre våpen, jeg også. Åh, jeg trykker på feil, da, burde jeg! Åh, nei, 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 nei! Fuck meg! Oi, oi! Er det en av deg? Åh, takk skal du ha. Takk skal du ha. Hvor? Jeg må seriøst få noe bra! Er det fucking sniper, for faen? Nei! Kødd er du! Åh, bussen! Åh, jeg brenner! Jeg dør! Åh, der var han litt å løpe! Oi, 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 oi! Skal vi gå? Åh, jeg må ikke løpe! Jeg må ikke løpe! Au, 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 au! Jeg kommer! Jeg kommer ikke på bussen! Der ja! Lukk en døra da, ikke ha dårlig manerer nå, for faen! Åh, det var like før jeg ikke kom her på den bussen, ass. Jeg var sikker på at du ikke skulle... Nei, nuken da! Jeg må løpe ut den! What? Nei, jeg må... Mitt er faen bare lurer. Nei! Hvorfor har jeg pistolen i stedet? Jeg hadde jo to maskinkevers! Ja, du tok ikke den med et UL, den pistolen der. Nei, hvordan faen skal jeg få tak i den? Heter den B2-3R? Nei, det er ikke det, men jeg skjøyte pistolen, og så gikk jeg to for skudd. Og så tenkte jeg at jeg sikkert mistet pistolen, vet du. Ja. For jeg prøvde å trykke på 1 og 2 for å bytte gevær. Men det er jo du scroller for å bytte på det spillet her. Ja, ikke sant. Så jeg fikk et maskingevær, og så fikk jeg et annet maskingevær, men så bytte jeg ut det forrige jeg fikk. Faen. Helvete. Kan vi gå ut her? Ja. Let's go! Åh, oh, der! Åh, oh, døra våpnet, ja. Åh, oh, fy faen. Au, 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 au! Var det fucking sniper, for faen? Fuck. I bite you, mofo! Åh, det er jævlig mange etter deg! Nei, sier du det? Åh, så begynner jeg å trykke på 1 da, for jeg skal bytte våpen! Åh, pass på, pass på, pass på! Jeg gjør det igjen, Tom! Jeg kaster granater på meg selv! Åh, fuck! Jeg dør! Jeg vet ikke hvordan jeg bruker han, ba! Seriøst? Få vekk det dritet der, hva faen? Herregud! Jeg kan seriøst aldri ha flaks når du kommer til boksene, det er helt utrolig. Oi, oi, oi. Seriøst, jeg sitter og bare, åh, jeg må bytte våpen, så sitter jeg og spammer på en for å bytte våpen, vet du. Og så drar jeg frem den jævla dokka hele tiden. Åh, hva faen. Ja, vi prøver igjen. Jeg husker ikke hvordan du bruker APA en gang, jeg. Nei, ikke heller. Er det 4, kanskje? Jeg tror det kanskje var knapp nummer 4. Hva er den knappen? Jeg tror det kanskje er RB for meg.
Skal jeg ta det feil? Ta noen du... Det er en bak deg. Ja. Ta sånn nei. Der er det. Å nei, fader! Kasta du en granat nå? Ja, nå må du roe deg ned, Karsten. Nei, men for faen. Jeg er så vant til å ta opp ting med når jeg spiller Payday 2, skjønner du? Og da er det den knappen, RB. Faen. Vi må se om vi kanskje rekker å spille noe Payday 2 etterpå. Ja da, vi kan prøve det, og vi kan prøve... Var det ikke et BLT vi tenkte på? Ja, Borderlands 2 må vi få spilt. Ja, hvor er den dokkene? Den har jeg puttet på. Ah, ja, ok. Ah, den er ferdig da, eller? Ja. Der, ja. Og det var bare to deler, ja. Ja, nei, det var tre, men jeg hadde puttet på de to andre. Kan du beskytte meg litt? Ja, jeg må faen meg bytte på båten. Jeg endret på våpen, så jeg blir jo drept. Ja. Combat. Ja, det er Ja, nei, ok, du spiller på kontrollen, fuck meg. Split shift. Reload. Var det jeg så en kommentar på en eller annen video jeg så, som det sto... Og du bruker... kontroller på PC, liksom, det er... Det er driv... Hva var det han sa for noe? Det var... Det var et eller annet sånt, du bruker ikke kontroller på PC, var det et eller annet sånt noe? Ja, faen. Jeg bare, vet du hva? Gjett hva? Jeg bruker kontroller. Og hva skal du gjøre med det? Herregud. Nothing! Jeg tror ikke det går an å... Next weapon der? Er det... Jeg kan liksom ikke bytte til våpen 1, 2, 3, 4. Nei, ok. Men jeg må i hvert fall bytte den. Jeg må jo ta noe nå. Ah, faen. Å, daven. Å, daven, det passer fint. Ja, du. Nei. Straight down akkurat før du tok den. Hva er det da? Hvor er det denne interact? En, kanskje? Next score streak. Faen, skal jeg sette den på? Q! Q er ikke brukt til noe. Bare Q. Ikke en og Q. Nå, vet du! Nå! Da har alt greit. Jeg kan ikke bytte våpna med tall og sånn, men jeg kan i hvert fall ikke begynne å dra frem den der jævla fitte-dokka mens vi herjer. Ja. For det var kleint. Kan du se hvis jeg står her med dokka? Vent da, der er du. Ja, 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 jeg ser dokka, jeg. Så det er ah, hva faen skjer det? Gjør han feie! Det... Ja, nei, men for... Men for å putte ned, trykker du på samme knappen som du tok den frem med, eller? Nei, du trykker på skyte-knappen. Ja, ok. Jeg begynte å ta frem når det var jævlig masse zombier, og jeg bare, hvordan er det jeg setter den ned? Ikke ta på den! Ikke ta på... Geir. Ja, det er Geir. Geir i dokka. Jeg prøvde egentlig å komme på et jente da, men jeg kom ikke på noe lang grunn. Geir Line, jeg vet da faen. Geir Line. Er det noe mer... Er det ikke et eller annet våpen i nærheten eller noe sånt? Hva faen skjer inni her? Oi, shit, nå skumper jeg bort i mikrofonen. Jeg må bare etterforske litt rundt her nå. Ja. Looks like I've been too trigger happy. Åh, what the? Kan vi inn der? Nå lukket han den døra, altså! Hvorfor gjorde den det? Gjorde du noe nå, eller? Nei, men jeg trodde de var oppe hele tiden. Er du inne der? Ja, jeg er fortsatt inne her. Bare døra bak meg plutselig lukket seg, liksom. Nå trenger jeg plutselig strøm for å åpne den døra. Ja, du må Åh, faen. Du må bruke den der dokka for å åpne de, vet du. Ok. Men skal vi ta bussen nå med en gang, eller? Ja, fuck it. Vi må borte den mystery boxen. Der er bæsj. Det er ikke noe spennende rundt her, heller? Nei, ikke som jeg fant, i hvert fall. Nei. Da tar vi bare og går. Oi! Har du tatt med busskortet ditt? Ja, jeg har med busskortet. Vær så god. Wow, han snur huet rundt, jo. Å, Gudrun. Bare redde knappen jeg slår med også, jeg. So long, bus station! Men hva er disse knappene her til da? Oi, og der satte jeg opp den, ja, ok. Bruker liksom halvtid på å finne ut knappene da på det spillet, liksom. Ja. Bytt om alt sammen nå, nå må jeg...
Åh, jækla, de løper bakvars! Dæven, de løper fort, ass! Begynner jo å krabbe opp på siden her etterhvert. Åh, der vet du! Kom da, bussen! Ah, faen! Drake busskort! Oi, oi, oi! Oi, oi, det er inne i bussen allerede, jo! Åh, hva faen! Hvor i helvete kom han fra? Åh, nå er de... granat! Boom! Åh, fy faen! Hva skjedde da? Oi, oi, oi! Wow! Åh, det er mange utenfor bussen igjen! Har de sluttet å løpe? Ok, gå! Det ligger noe der! Au! Nei, gå vekk! Åh, han sprenger på meg nå, ikke sant? Åh, han gjør ikke det. Åh, jeg trenger seriøst noe bra våpen, for en gang skyld! For faen! Helsike, altså, en gang til. Kom igjen, jeg kan ikke ha en fucking rakettkaster. Åh, faen, jeg ser ikke. Åh, fy, fy! Helvete, er det mulig! Det er bare han igjen, tror jeg. Åh, sorry! Jeg har seriøst en rakettkaster, for faen. Hva er det for noe? Kind of a big boy's toys sort of thing. What? Whoa! En flashbang. Åh, ja, ok. En flashbang? Skal du se... Var det en, var det? Slutt med den jævla dokka, da! Ser du så faen skam vi med en flashbang på zombie, da? Yes! Fikk du noe bra nå, eller da? Jeg fikk fall-greien, og så maskingevær. Åh, nice. Jeg får seriøst bare dritt, jeg. Sniper og rakettkastere og sånne der granatkastere. Oi, her kan du kjøpe en MP5, da. Og da skal jeg kjøpe den. Den kostet 1000 poeng. Oi, oi. Nå er det jævlig mange her, plutselig. Da har den for tid for granatkasteren. Boom! Det er det eneste som er bra for deg når det kommer jævlig mange. Ah, faen. Vent da, hvor var den, sa du? Er den inne i butikken? Ja, inne i den kiosken der. Der, ja. MP5. Very nice. Men bussen tror jeg går til et sted til. Skal vi gidde å gå på den med en gang, eller? Ja, hvorfor ikke? Eller hva er det som er rundt her, da? Er det noe annet spennende rundt her, tror jeg? Jeg tror det er den siste han der nå. Ja. Nei, vi visste ikke. Så du hva jeg fikk? Ja, jeg så det. Da var du sånn, herregud. Fy faen. Hva faen er det her? Jeg trodde det var maskingeværet. Det var ikke maskingeværet jeg fikk de ene greiene. Ja, det var ikke det. Åh, faen, hva er det han skal for noe? Han skal på taket! En zombie klatrer og faen var på taket. Åh, han kom der, ja! Wow! Åh! Wow! Han ødela den fuckings på toppen der. Additional parts required. Ja, du kan bygge ting på den der, på den ene... Hva skal jeg si? Der var hjulet her, alt jeg får si. Maskingevær da, eller? Nei, du kan bygge noe i taket her? Nei. Ok, jo. Nei, jeg vet ikke. Ja, men det står at du kan liksom gjøre noe der, vet du, faen. Vet du, har du en del? Nei. Nei. For jeg kunne bygge noe på den greia som er her, rett bak bussjåføren der. Ok, å fy faen, det er mange på bussen nå. Ok, da stikker vi ut nå. Åpne opp det! Unna vei, vi skal ut! Måtte du betale for den? Ja. Jækle masse øyne. Åh, crap her i bak oss også. Nei. Wow! Jeg er så redd. Jeg er så redd for at noen skal være bak meg, ass. Ja, den ser jeg. Kom igjen da. Er det ikke flere her? Need a source of power. Hva faen er strømmen, da? Det er, ja, men du kan bruke den der turbin-greien hvis du tok med deg den. Åja, stemmer. Heller vi er gammel hele tiden.
Jeg tok den, for den holdt på å forsvinne. Det er vel også en gunner, det er en hagle, ser du ut det? X marks the spot. Oh, nice. Nei. Ah, traktor! Jeg får føles at det er et eller annet lurt inni her. Kanskje det er noen deler eller sånt nå? Åh, vent litt da. Åh, ja, du her er det. Ok, nice. Kommer vi bare ut igjen nå? Ja, faen. Ah, faen! Nei, stikker den allerede? Ja, ser du ikke det? Skal vi stikke Mega nå, eller? Ok. Ah, det er part her også. Har du part? Nei. Ah! Shit! Au! Au! Oh, shit, crap! Tom, kom deg ned! Vi må rekke bussen, for faen! Nei! Tom! Jeg dø! Nei, fader, jeg kastet opp! Helvete! AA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 A
grunn. Jeg vet ikke om du var i veien, eller om kjøleskapet var i veien. Jeg vet da, fader jeg. Åh, dammit. Helvete. Åh, faen.